Ja, drømme, hvor deilig det å få denne forbannelsen slutt en gang for alle? Det veldig, veldig deilig. Det så digg å få lov til å score I tillegg mot Kjelsås. Altså, det kunne ikke vært bedre, ass. Du har ikke fått så mange minutter I år, men maken det involvert når du kommer inn og får golden I dag. Hvordan var det? Det var veldig, veldig behagelig å se den gå I mål, ass. Det stort å slå Kjelsås endelig og være med. Det helt fantastisk, og kunne ikke ha gjort det bedre selv, ass. Og hvordan opplever du matchen? Jeg synes vi klart mye bedre enn Kjelsås. Vi skaper utrolig mange sjanser både første gang og andre gang. Så jeg synes det helt fortjent at vi drar med oss tre poeng og kan ta helg med stil. Så fikk du jo duellen med Fasting, du spilte litt ute på kanten her. Var det noen meldinger der? Nei, altså jeg kjenner jo Fasting godt fra tidligere I kjærekarrieren, så det var jo litt sånn småstikk. Og så jeg firma til meg en liten frispark når jeg hadde han bak I ryggen, men igjen så vi gode venner, altså. Bare koselig det. Gratulerer. Tusen takk.